Espen Salo, i morgen møter vi gamle klubben din. Stemmer. Første gang her på Jordal. Ja, det blir morsomt. Ta imot Frisk Aske her på Jordal. Det blir kult. De vant forrige kamp. Litt sugen på hevn nå, eller? Ja, nå føler jeg at det er vi som må ta henne nå, og det trenger vi jo. Nå er vi vel noen poeng bak dem. Skal vi henge med dem og den øverste delen, halvdelen av tabellen, så må vi vinne i morgen mot gamle lagkamerater av meg. Da er det jo greit å ta med seg en 7-0-seier fra gårsdagen, da. Ja, det er deilig. Det er deilig å få en bra gjennomkjøring der og vise at vi kan score mål. Ikke alltid hele sesongen vi har skårt så mye mål, men det kom 7 i går, så vi hopper på 7 i morgen også, og 0 bakover. Da tror jeg folk skal bli fornøyd. Hvor mange av de 7 har du planer om å stå for da? 3-4 kanskje. Nå rundt der. Det er litt uheldig laget. Rasmus hadde uheld i går. Får vite senere i dag hvordan det går med han. Det har vært en klage på Filip Gunnarsson også. Mulig at han må også stå over kampen i morgen. Hvordan preger det troppen? Nei, det er ikke noe sånt som skjer at folk blir borte om det er karantener eller skader. Og uheldig da med Rasmus, så vi har ikke helt, han tar vel noen bilder nå mens vi snakker her. Så håper det at det ser greit ut egentlig, at han ikke er ute så veldig lenge. Filip vet vi jo ikke, så ja, det er ikke opp til, ikke våre hender nå lenger. Men vi mener vel at det er en krasj, og det dommerne har dømt det, så vi får se. Men det er vel det disiplinærutvalget som ser på det nå. Og selv om det skulle mangle noen spillere i morgen, så er du i hvert fall motivert til seier. Ja, her er det fortsatt, vi har en greit bredt tropp, så det er fortsatt folk som kommer inn og gjør en jobb, så er ikke noe, vi tenker ikke på at folk er ute, det gjør vi ikke. Det er bare noen andre som får sjansen til å bidra. Vi har sett på iskrigerne, alle som har sett iskrigerne, har sett at tidligvis så blir det noen penger i potten på seier. Har du planer om å legge noe ekstra i potten i morgen? Ja, det blir noen penger på tavla i morgen, det blir det. Så får håpe jeg får betale det inn, da. Det er det gutta håper på.